Hei, jeg heter Pasialdo. Jeg er senterleder for NTNU Wood. Og jeg har jobbet med parametrisk design i snart 15 år. Og jeg skal holde en liten introduksjon til parametrisk design i Rhino Grasshopper. Med først en introforelesning til noen grunnkonsepter, og så eksempelvideoer på hvordan man i praksis utfører en liten modell. Og så noen tanker i etterkant. Og det finnes veldig mye mer informasjon om parametrisk design, som du finner noen tips and tricks på slutten av videoserien, sånn at dere kan finne ut mer. Men vi begynner med et eksempel. La oss si at du skal kjøpe et bord. Det bordet du vil ha, den har en høyde på 820 mm og en bredde på 1550. Det vil da si at det er et produkt med fysiske data. Men i produksjonen så vil jo den nok ha en slags digital tvilling. Og det kan godt hende at det finnes ulike versjoner av det bordet. Det kan være at høyden varierer fra 780 til 900 mm, og det kan komme for eksempel i tre bredder, 1250, 1450 og 1550. Så den digitale tvillingen, i tillegg til å ha bare fysiske mål, så vil han i de fleste tilfeller også ha annen type data som vi kaller for metadata. Den har kanskje en miljødeklarasjon i form av EPD, den har noen tanker om en brandklasse, reflektivitet av overflata og så videre. Og noen av de her kjenner vi også gjennom BIM og IFC-modeller. BIM-modeller og BIM-elementer er fullparametriske. Og det kan være at en del av metadataene, sånn som EPD, brandklasse, end of life og location, kan jo være inkludert her, mens andre ikke er det. Så det er en ganske fritt, åpent datastruktur som brukes til å definere et bord. Men hva skjer den dagen du trenger et bord med en gresk søyle? Selv om dette kanskje er en ganske dårlig idé, men for eksempelets skyld, du vil ha dette. Hva gjør man da? Det første som skjer, det er at det finnes ingen verktøy i Revit eller Archicad eller noen program. Fordi at antageligvis så har ingen tenkt på at noen kanskje skulle ha et behov for et bord med en gresk søyle. Så det man må gjøre da, det er at man må bygge opp sin egen modell. Og hvis det er bare én versjon, så er det bare å modellere opp og få det produsert. Men la oss si at du trenger 100 sånne, med små variasjoner. Da bygger man sammen en logikk, og bruker noen input-data, og så lager man en parametrisk modell av et bord, som tillater en scope akkurat på samme måten som man har for eksempel trappeverktøy i Revit. Men dette er jo alt for enkelt. Det er jo bare å bygge opp hver gang. Det er ikke så rett frem. For at hver gang vi bygger opp en parametrisk modell, så tar det faktisk mye mer tid upfront i begynnelsen av et prosjekt. Så vi må bruke det med omhu og faktisk finne ut, ok, hvis vi bare skal ha standardvegger, da har vi verktøy for det. Så det her bruker vi ofte når vi vil kanskje utforske nye ting, eksperimenter, og vi lager våre egne verktøy, vi kan gjøre systematisk arbeid og se på for eksempel ulike sammenhenger systematisk, og vi kan produsere variasjoner. Det er de tre store tingene med parametrisk design. Og de kan bli veldig omfattende, så man må ta noen valg når man skal bruke det her, og for å kunne gjøre det, så må vi kjenne til verktøyet ganske godt, sånn at vi kan vurdere på forhånd uten å prøve å bygge opp alt sammen og så bruke masse tid hvis vi ikke hadde trengt det. Dette ble litt abstrakt, så jeg tenker at vi ser på et annet eksempel for å illustrere akkurat hvordan vi kan bygge opp ting. Så her er en benk av alle ting som ble designet av elever ved Saupstad videregående skole. Og så har vi bygd opp en parametrisk modell, som du ser fra top view til høyre.
som viser alle de bitene som skal til. Og det er jo, man ser jo med en gang at det her er ting som ikke finnes ferdig i som noe verktøy i noen modelleringssoftware. Og så ser man også at det er veldig slitsomt å modellere det her for hånd. Det tar lang tid. Så videre, så hvis man skal lage det her, så støter man på problemer med, ok, hvordan skal vi lage det? Må vi ta hver og hver bit og lage kode til en CNC-maskin? Så det her er en glimrende eksempel på å bygge opp en parametrisk modell. Så her har vi lagt til formgenerering med noen få inputs om og overordnet størrelse om noen kurver på toppen og bunn, og så noen høyder og noen input hvor hva slags treverk vi skal bruke. Vi har laget en datastruktur for å ta ut den informasjonen vi trenger og jobbe oss gjennom det. Og så har vi en robot som skal frese ut det her med verktøy, og vi genererer direkte CNC-kode og går forbi alle sånne verktøy for å programmere roboter, og så bare direkte kode til roboten. Og måten man kan jobbe med det her, det er at man kan ta opp Grasshopper, som er til høyre her nå. Så kan man justere input-parametre, for eksempel da høyde på trebitene som kommer inn, eller hvor mange trebiter skal være på ved siden av hverandre, så man kanskje bare har høyden tilbake, så kan man kanskje bare to, og det ser jo at det blir ustabilt, så det er åpenbart at det ikke burde bygges sånn, så man kanskje gå tilbake og justere. Så det her kan man da også justere via kurver. Og det som er veldig interessant med det her, det er at det verktøyet fungerer her nå i live, så hver gang den oppdateres, så har man robotkode direkte klart innenfor en sånn 2-3 sekund. Så den her produksjonsklar kontinuerlig. Og så har man selvfølgelig også muligheten å se den her robotarmen direkte i 3D og visualisere hvordan den jobber. Og når man da er fornøyd med både form og alt annet, så er det bare å gå til laben, og så er det rett og slett bare å frese ut med en robot. Og det her er jo sånn type ting som vi tester ut, og det er ganske slitsomt å kjøre robot så sakte, men det var en proof of concept, så det funket. Det vi da endte opp med, det var en benk inni en sånn struktur som var litt skjult. Store spørsmålet, er dette bra? Og det er en sånn sentral spørsmål som man må spørre seg hver gang man skal produsere noe. Det ser veldig fancy ut. Det ser ut som det er avansert. Det er nyskapende til en viss grad. Men fungerer det som en benk? Burde man gjøre det? Der kommer vi inn i en overordnet konsept med det samspillet mellom logikken som man bygger opp og dataene man kjører gjennom det. Så vi har både data inputs som vi får inn, og der må vi ha kvalitative ting, vi må ha tall på ting. Og så bygger vi opp selve Grasshopper-sketsjen først og fremst via subjektive vurderinger, eksperimentell tilnærming, taus kunnskap, logikk. Det er ingen oppskrift på hvordan man gjør det. Man må bare utforske det over tid og finne ut hvordan kan jeg bruke det her som et verktøy i det jeg holder på med. Og så like viktig, ofte når vi har kjørt gjennom tall, gjennom en sketch, så sitter vi igjen med data, men vi sitter veldig sjeldent igjen med svar. Vi må ofte vurdere, ble det her bra? Skal vi lage det her? Er det virkelig sånn? Tror du det holder? Fordi at alt vi tenker at vi skal bygge inn, vi kan bygge inn veldig mange ting. Vi kan bygge inn for eksempel en fysikkmotor. Vi kan vurdere konstruksjoner. Vi kan sette inn strømningsanalyser. Vi kan bygge inn alt. Men for å kunne bygge inn, så må vi vite at det bør inn. Og så må vi forstå det svaret vi får. Og vi må kunne jobbe med de svarene. Veldig interessant ting her, det er jo å gi
eksempel som er liksom dagligdags. Hvis vi har vann i en bekk, vi har en bøtte på 15 liter, vannkar på 100 liter, og en kaloriforbrenning på 2 kilokalorier per meter, så kan vi lage en Python-skript, altså en programmer-skript, som gjør det. Og da får vi opp vannkar delt på bøtte ganger avstand ganger kilokalorier, som er rundet oppover. Det er en sånn, da får vi et nummer. Men det som er logikken her, det er jo spørsmålet, skal vi hente vann fra en bekk 15 liter av gangen, eller skal vi satse på flere bøtter? Mange ting. Skal vi heller koble oss til kommunalt vann? Det kan også være et svar. Så det er mange ting vi vurderer på forhånd når vi bygger opp den logikken. Og det er viktig, er problemforståelsen, men det er også da, gjør vi de riktige tingene? Ikke bare at vi gjør den tingen vi har bestemt oss riktig, men at de tingene vi faktisk fokuserer og velger, at det er de riktige tingene. Og det er i all hovedsak et kvantitativt datasett, og så har vi et kvalitativt logikk som vi bygger det sammen med. Vi sammensetter det og prosesserer, og så ender vi opp med kvantitativt data, og så må vi ta en kvalitativ vurdering til slutt. Men sånn går det an å kjøre input, logikk, output. Og det er viktig at vi da tenker hele tiden, er det her riktig verktøy til riktig jobb? Den diskusjonen hjelper ikke selve verktøyet oss med. Og det finnes veldig mange måter å gjøre det på, men bare i den rekkefølgen vi tenker parametrisk design ofte, så begynner vi med det som er håndtegnet, altså som vi har prosjektert med i mange hundre år, som er jo at man tegner den visjonen man har i huet, og så har det gått via liksom tegnebord til DAC, CAD, BIM, der man i større grad modellerer sin visjon da. Men så har vi kommet over til den som heter procedural, og da er parametrisk på en måte den første trinnet, og det er at du modellerer en eksplisitt logikk for det som skal skje, kontra at du modellerer det direkte. Og så har vi computational, sånn at du genererer ny informasjon gjennom den logikken, og så siste er generative, der den algoritmen er såpass avansert at den genererer ny informasjon gjennom autonomi. Den tar valg underveis. Så er ikke alle verktøy like. Når skal man ikke bruke parametrisk design? Det første er at hvis du har en systemmodell der tid er et sentralt aspekt. Parametrisk design håndterer tid egentlig ikke i det hele tatt, og veldig dårlig hvis man prøver å jukse til. Da bør man gå inn i dynamiske systemmodeller heller. Og andre er at hvis du har loop, altså ting som gjøres om og om igjen, spesielt i programmering det som kalles recursion, det går an, men det er i praksis så er parametriske modeller en lineær logikk. Loopa er utenfor egentlig, selv om alt det her går selvfølgelig og hacker seg til, men det er ikke en tiltenkt del. Og så er det siste som er kanskje viktigst, og det her er grunnen til hvorfor vi kan bare lage en parametrisk modell som håndterer alt, det er at parametriske modeller egner seg veldig dårlig når man har sentrale valg. For eksempel, skal du bygge et bygg i massivtre kontra betong? Da må man i praksis modellere opp begge to for å kunne vurdere de opp mot hverandre. Og da kan man like godt bare lage en massivtremodell og en betongmodell, og så bruke de separat. Det er veldig lite sannsynlig at en parametrisk script tar et godt valg i den situasjonen. Så er det veldig viktig å tenke, det er et verktøy. Det er på lik linje med alle andre verktøy. Du kan bruke det til å lage både gode ting og dårlige ting. Så prøv å lage noe bra med parametrisk design. Da går vi videre til selve modelleringen. Vi tar en liten recap på brukergrensesnittet først, og så begynner vi.